Du, jeg skal dele 10 måter du kan bruke kokosolje på. Og kokosolje har masse bruksområder og har veldig mange gode effekter på helsen. Blant annet balanserer hormonene våre. Kjempefin for huden, spesielt hvis du sliter med tørr og irritert eller kløende hud. Også en kjempefin støtte på fordøyelsen og energien vår. Faktisk hjelper deg å få måltidene mer mett, altså metthetsfølelse. Så den har mange bruksområder, og den første måten å bruke den på, det er i kaffe. Så faktisk, hvis du tar en spiseskje eller en halv spiseskje, kommer an på hvor godt du liker denne kokossmaken, i kaffe, gjerne sammen med en spiseskje kollagen, og så mikser det sammen med en håndmikser, så har du liksom en sånn cappuccino-kaffe. Den er kjempegod hvis du mikser den med en liten visp eller noe sånt, for det er da du får den kremet konsistensen. Og da vil du heller ikke kjenne den kokosmaken noe særlig. Og den andre måten å bruke det på er jo i smoothies. Og når du gjør det, hvis du legger til for eksempel en spiseskje eller noe sånt i smoothien din, så øker det næringsopptaket, sånn at du klarer å ta opp næringsstoffene fra smoothien bedre. Spesielt av vitaminer som er avhengig av fett for å tas opp ordentlig i kroppen. Men også for en metthetsfølelse, ikke sant? Og sånn at den holder deg mett lenger da. Og den tredje måten, det er oil pulling. Så oil pulling, da kan du gjerne ta en spiseskje på en spiseskje med kokosolje. Ta den i munnen, og så svisser du den rundt i munnen før du spytter ut. Og du kan gjerne holde på i liksom 5 minutter hvis du orker det, så lenge du orker, fordi det er en kjempefin naturlig måte å rense munnen på, og det virker antibakterielt. Det er noen som har merket en effekt på tennene, altså naturlig tannbleking sånn omtrent, men i hvert fall vet at noen har effekt av det, og det er en veldig fin måte å rett og slett rense på hvis du sliter veldig mye med munnhygiene og sånt da. Så det er nummer 3, og så nummer 4, det er faktisk typ strekkmerker og merker på huden. Her kan faktisk oljen være en kjempefin støtte hvis du bare smører det rett på områdene. Og bare fortsett å gjøre det liksom morgen og kveld for eksempel, over en ganske lang periode, så er den med på støtte og bygge opp da. Nummer 5, det er faktisk candida-overvekst, altså soppinfeksjoner. Det her er det jo skrevet om masse om, ligger masse ute om kokosolje og candida-overvekst. For her er det en kjempefin støtte fordi den er så antibakteriell. Så gjerne også bruke den aktivt i matlaging, men også faktisk smøre nedentil. Det går faktisk an, hvis det er der du har soppinfeksjonen din. Så det er mange måter å gjøre det på. Og nummer 7 er jo faktisk da å bruke det til steking. Fordi kokosolje, den tåler høy varme. Det betyr også at den harskner ikke når du steker maten din, sånn som andre oljer gjør, med mindre du har veldig høy varme da. Men andre oljer, de harskner, altså de tåler ikke så høy varme. Og det som skjer da er at det er på en måte ødelagte fettsyrer som du får i deg, og det er jo ikke optimalt. Sånn at å steke, altså bruke, jeg steker liksom all mat med kokosolje, for å unngå at jeg har en fettsyre som harskner da, for det er en veldig sterk fettsyre, fordi det er mettet fett. Så det er en veldig fin måte å gjøre det på. Og så har du da huden din, det er nummer 8. Nå teller jeg riktig, tror jeg. Nummer 8, huden, sånn at sliter du med veldig tørr hud, kjempe tørr hud, hvis du har veldig rød hud eller kløe, bruk kokosolje på den. Den er kjempefet. Så dette her er en olje hvis du er på søken etter liksom en fet olje til å ha på huden. Så det er en veldig effektiv olje på tørre områder da. Veldig fuktighetsgivende. Solbrent, nummer 9 er solbrent. Nå har jeg faktisk en ekstra da, men nummer 9 er solbrent, og det du gjør da er at du tar den på etter at du har solt deg. Du kan ha det som en sånn aftersun, rett og slett bare for å reparere huden og støtte huden da. Så den bruker jeg alltid i syden, sammen med en olje som heter frankincense og lavendel, som demper solbrenthet og rød hud og sånne ting.
Så smør den på deg. Men det jo aldri gunstig å sole seg i grønn, holdt jeg på å si. Men hvis det skjer, så den veldig fin. Aftershave, veldig fint til dette. Det nummer 10. Aftershave, det du gjør da, er rett og slett å bare smøre på den hver gang etter at du har shavet kroppen din. Og du kan bruke den overalt på hele kroppen. Det ingen område hvor kokosolje ikke kan være. Og det som så fint er at det jo... Du påfører huden noe som du også kan spise, og det liksom alltid min nisje, eller noe som jeg alltid tenker på, at det jeg putter på huden min skal jeg også kunne spise, for det absorberer jo inn i kroppen uansett. Så, jeg har et siste tips, og det nummer 11, det ble 11 tips i stedet for, og det å bruke det som sminkefjerner eller øyekremfjerner på en måte. Så det du gjør, det at du tar en litt varm klut, og så tar du på litt kokosolje, og smører det i ansiktet for å fjerne sminken. Og så vasker du ansiktet etterpå. Og bare en ting, når du driver med oil pulling, og sånn som dette her sånn, husk å tømme det i do, så hvis du tar en oil pulling og skal skylle, og så spytte ut, ikke spytt i vasken, men spytt i do. Fordi at den kan tettne til vasken da. Så... Det var de 11 måtene du kan bruke det på. Hvis du likte denne videoen, så bare kommenter et rødt hjerte, eller bare skriv ja, for da vet jeg at jeg skal gjøre mer av dette her. Ok, ha det bra!